Skogen lukta av sol og tørre vekster. Under de store trekronene summa insektene hvileløst rundt, men han lot seg ikke affisere. Han langa ut bortover stien. Musklene I beina jobba iherdig, og han konsentrerte seg om å holde et jevnt tempo opp den slake helninga. På toppen tok han seg tid til å lytte på fuglene, og en smågnager som krafsa et sted inne blant noen busker, men snart var han på farten igjen. Lette krusninger markerte der han hadde gått, og fra stedet hvor den døde kroppen ble sluppet, lekte små bobler. Men snart ble alt borte, både krusningene og boblene, og det var som om ingenting hadde hendt. Tilbake var blikkstille vann, og på overflaten fløt vannliljene.